God morgen. Jeg er oppe og klar for jobb. Har nettopp dusjet og gjort meg i stand, og nå skal jeg straks kjøre på jobben. Jeg begynner om et kvarter, så det er på tide å komme seg av gårde. Men først hadde jeg lyst til å vise dere hva jeg fikk av svigermor og svigerfar i går til bursdagen min, for det var veldig fine klær. Jeg fikk først og fremst den, hva skal jeg kalle den her, bluse eller noe sånt. Den er ganske gjennomsiktig, så den må jeg gi oppå nå, men den er veldig fin sånn til sommeren. Så fikk jeg en rosa t-skjorte. Den var veldig fin. Og så fikk jeg en hvit t-skjorte. Skal vi se. Prøv å finne ut om den har med et litt sånn søtt mønster på. Se, så fint. Så den var også veldig fin. Så det var veldig snilt av dem. Så det var... Og her er det jeg fikk av Pia da. Så det var veldig koselig å feire bursdag i går. Nå hørtes det ut som det var veldig koselig å feire bursdag bare på grunn av jeg fikk gaver. Men det var selvfølgelig ikke derfor. Det var jo fordi at de kom på besøk og vi fikk feire av bursdagen alle sammen. Så det var det jeg mente selvfølgelig. Har kommet frem til Pia. Og det lå en boks i posten. Tenk om vi har fått bursdaggave. Altså jeg får si sånn, det er veldig fint papir. Sånn dinosauruspapir. Jeg digger det. Det kommer i en sandwichboks. Og hvem som enn som har sendt det her er like glad i teip som Pia. Ok, men det papiret her var jo utrolig stilig da. Personen som har sendt den her, hvor har du kjøpt papiret? Er det noen brev med eller noe? Her er det et brev. Vi ser på det først. Ja. Til Pia og Guro. Det står til Guro og Pia, men ok. Nettopp. To små tvillinger, en gave så stor, to små mennesker til denne jord, gratulerer. Så søtt! Skal vi se. Bare skumlese sånn at vi bare... Skal vi se. Kjære Guro og Pia, gratulerer så mye med dagen deres 4. mai. Vi håper dere får en fin dag med god mat, kake, gode venner, familie og kanskje litt puslespill. Håper gaven faller i smak. Hadde vært gøy om dere tok det med i en taste test med mamma. Klem fra Elin og Karina. Tusen takk, Elin og Karina. Det her var jo kjempesnilt. Og så taste test med mamma, da blir jo jeg nysgjerrig, vet du. Og mamma er med. Ok. Jeg skjønner ikke hva som står på, men det kjennes ut som noen sånne kuler av noe slag. Og det er sikkert, kanskje det er surt. Ellers er det helt sikkert tyggemini, tenker jeg. Dette er ordentlig pakket inn, altså. Oi, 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 hva er det her? Jeg håper ikke det er is. Giant Caplico. Prøv å sitte. Det ser ut som en kjeks med en slags sånn kake... Ah. I sånn at det ser ut som en is. Spennende. Men det her blir jo helt klart video med mamma. Og så har vi, det ser ut som det er noe lignende denne kaplikon. Det er godt pakket inn. Ja, men hvis du tar opp teipen og så ruller den ut. Ja, men jeg tenkte jeg ikke skulle gjøre det da, skjønner du. Men jeg tror vi kan se at ikke det går ellers. Jo da, se her nå. Ja. Og dette er også en Giant Caplico, men med sjokoladesmak. Så spennende, kult. Vi har jo faktisk ting til en ny taste test med mamma som ikke vi har tatt enda. Så da blir det her med. Og tusen takk for veldig søtt kort. Det synes jeg var så hyggelig da. Tusen takk for bursdaggave. Det tusen var takk. Veldig snilt. Fin dag, og så ses vi. Ha det! Synes jeg skal ta sånn nærbilder, kanskje? Ja, du bør gjøre det. Og han går veldig fint til Capri-buksa og den grønne genseren jeg kjøpte. Så jeg har Ola-jakke! I dag er det faktisk jeg som har redigert videoen til i morgen. Pia er hos fysioterapeuten, så jeg sitter her og redigerer en video jeg nettopp har filmet. Jeg har filmet Goodiebox Unboxing. Så jeg tok også det på Instagram stories i sted. Siden det bare var en dag liksom,
siden i dag er mandag og gudeboksen kommer på tirsdag, så tenkte jeg da gjør det ikke noe å ta og legge ut en unboxing på Instagram, men jeg sa jo for at jeg skulle gjøre det sånn at man kan hoppe over hvis man ikke vil se, men nå er i hvert fall videoen filmet, og filmet, ja han er jo det jo, men han er også redigert og driver nå og lagrer seg, så det er kjekt. Jeg er nå hos mamma, for mamma skal få ny sofaen sin dag, så da måtte jeg og Pia være her og låse opp for at hun skulle få den levert. Så hun har også malt stufa si, det blir så stilig. Se så kult det blir. Skikkelig mørk og fin farge. Det blir veldig, der kommer sofa-putene, Pia bærer. Jeg trodde ikke jeg skulle jobbe i den, takk. Ja, men det er jo helt insane, for hun har jo... Altså, det er jo ingen måte å få den inn der. Ja, men hvorfor kommer det en mann og leverer så svære møbler, da? Ja, vi hadde vært gamle koner som ikke kunne hjelpe til å bære. Ja, nei, jeg vet ikke. Unnskyld, nå er jeg veldig negativ til alt til levering hele tiden, men altså, logisk tenkning, så... Man, altså... Jeg skal egentlig ikke være så dumt heller, men her er jeg. Mamma har fått sofaen sin. Det er alt for lite rom til at jeg får filma. Så jeg står i døra. Hun har heller ikke malt hele rommet enda, men hun har malt der sofaen skal stå da. Han ble så fin, og så er den så... Jeg elsker den grønnfargen her. Så nå blir hun fornøyd når hun kommer hjem fra jobb. Jeg tror vi må zoome litt mer. Ja, jeg bare tenkte jeg skulle se hvordan det ble først. Søla, søla. Der, hvis vi nå får lagt det. For nå ser vi jo ikke noe av noe annet, så hvis vi nå bare får... Salaten må... Lenger dit, hvis vi setter tomatene sånn, sånn, har vi alt noe som skal i. Sånn, ja. Men det er veldig sånn, det er litt mer mellomrom her. Sånn, tenker jeg vi sier. Er ikke det fint da? Jo. Kunstnerisk filming. Ellers er det bare det at jeg støtter frem med kamera. Jeg har vært å trene i dag. Jeg merker at jeg er støl. Her er dagens middag. En veldig god salat. Eller god, det vet jeg jo ikke. Jeg har ikke smakt den enda. Og så bare har jeg over litt balsamico som dressing. Jeg er litt sånn der, jeg er ikke sånn stor dressing-menneske. Sånn Thousand Island dressing og sånn. Jeg er mer sånn balsamico-ting jeg på salat faktisk. Jeg fikk ikke vise frem i går fordi at jeg fikk gallesteinanfall, så jeg gikk og la meg så fort vi kom hjem her, det var derfor Guru tok vloggen. Men jeg fikk bursdaggave av foreldre til Petter, jeg fikk en Sean Paul t-skjorte, og den rosa fargen er så utrolig fin. Og jeg tror den kommer til å bli veldig, veldig fin til den grønne shortsen jeg har, som jeg kjøpte meg i fjor. Så den kommer til å bli nydelig i sommer, og den var så utrolig fin. Han var også veldig fin på. Ja. Jeg likte den utrolig godt, og det var veldig hyggelig å få bursdaggave da. Jeg forventer det jo ikke, men den passer jo på at jeg alltid får gave av dem også. Jeg tenkte jeg skulle redigere vloggen her før jeg drar hjem i dag, fordi at jeg skal tilbake hit i morgen og så filme en par videoer faktisk. Vi skal i hvert fall filme en del til videoen som skal ut på mandag. Sånn at jeg tenker det at i stedet for å pakke ned PC-en her, og så pakke den opp hjemme, når jeg kan bare ta vloggen her, så gjør jeg det. Hvis det er jo greit. Det er helt greit. Så nå sier vi tusen takk for i dag. Håret mitt står til alle kanter. Ja. Vi sier tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Mwah!